Oslo Grand Prix søndagen, Magnus Stein Gunnarsen med en rekke spennende oppsitt. Vi kan begynne før V75-spillet, auksjonsløpet Janko S. Hvor imponert har du blitt av denne så langt? Veldig bra hest. Han har vist i trening at han, det bor mye i hesten, og gått veldig god løp alle gangene. Sist gang så ble det et veldig upassende løp for ham. Alt for sakte første runde og en veldig kjapp siste runde. Så imponerende at han takta såpass bra om. Så hadde kanskje håpet et litt bedre spor, men han er bra, han tåler mye, så han kjemper seg. En av de som kan vinne et sånt løp? Ja, det synes jeg er klart. Vi skal hoppe inn i V75-spillet, begynne med nummer 8, Vallematti, som var veldig god nest sist, kommer ut nå i Almsmartens æresløp. Hva tenker du fra 8 her? Nei, det er vanskelig mot gjesta der, så han byr seg veldig dårlig til også. Gjorde den sist og har jo egentlig gjort det hele år bakfra, så fikk det et en gang på byrå, da gikk den jo 20 og var kjempegod. Så, men fra sånne forutsetninger mot så god hester, så er det premie som gjelder. Hopper videre til den fjerde avdelingen, Europa-matchen, Elegant Ima, start for første gang i 2021 og kommer til å bli mye betrodd. Hva kan du fortelle oss om vinterperioden som har vært nå? Han har trent på veldig bra gjennom vinteren, og når vi hadde tenkt å begynne å starte og hadde meldt meg på et løp på Solhavn, så ble hesten syk og hadde feber, og vi måtte la han få rolig en periode. Men etter det så har vi trent på godt, og han har gått et par banejobb her inne som har sett veldig, veldig bra ut. Så han er klar til å gjøre et veldig bra løp, men det er halvt år siden han har startet, og spor 7 mot så gode hester, det er aldri lett, men det er en utrolig god hest som jeg gleder meg til å kjøre, så jeg tror jeg skal kjempe om det. Jeg tror det blir tempo på løpet, og det er en fordel for oss. Han har blitt 4 år nå. Holder dere han like høyt som dere gjorde? Ja, han virker til å ha utviklet seg fint, og jeg tror denne hesten kommer til å gjøre det veldig bra utover sesongen, og føler det er en hest som har alt som skal til. Spor 7, er det sånn at du er inne på å kjøre til her, eller er det litt avhengig av hva de andre finner på? Nei, jeg håper det blir tempo på det. Jeg vil gi hesten et løp bakfra, og med årsdebut og sånne ting, men jeg tror han kommer til å gjøre et veldig bra løp. NY, en bra små i det 8. løpet, V75. 2100 meter her, stå på strekk, voltestart. Hva tenker du om muligheten alt i alt? Voltestart tror jeg skal gå bra. Henne er en fornuftig hest og naturlig kjapp i vei. Så jeg tror vi skal få en god posisjon, men jeg vil si at hun går bra til mål og sånn. Det har hun ikke gjort de siste gangene. Ja, men kapasitetsmessig så er det ikke den hesten så dårlig som hun har vist de siste gangene. Så med de rette ryggene også, så håper jeg at den skal avslutte godt, men vi må ligge litt lavt inntil henne beviser i løpet. Kan hun være en outsider om hun er opp mot sitt beste? Det er vanskelig for å si, men opp mot sitt beste så er hun det, men det må klaffe mye, og jeg vil se det i løpet før jeg tør å tro for mye på henne. Marvelous Toma kommer ut i V75-6. Du kjørte ikke sist, men hva kjente du på Jarlsberg nest sist, for eksempel? Og det var bra. Det er en kjempefin hest som er utrolig kjapp i beina. Det ble et veldig speedrykk på sist langside, og Han springer utrolig fort, så vi må håpe at vi klaffer med ryggene og at vi får sitte på rullet. Så speeder han utrolig fort. Han er veldig speedy, så det skal bli spennende. At det er sprint, det går fint for hestens del? Kanskje ikke et pluss. Jeg tror han kanskje er bedre på 2-1, men vi må håpe det blir veldig overfest, så avslutter han godt. Vet du om det gjøres noe nytt på noen av hestene vi har vært innom på søndagen? Nei, det blir vel sånn den pleier å gå, tror jeg.